Les madames et messieurs, willkommen zu Klöße Wien Secret Fashion Show. Mein Name ist Jean-Baptiste Bernadotte und ich darf es gerade repräsentieren für die neue Klöße Wien Klöße Kollektion. Og jeg har vidt en førsteklassing. Oi, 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 lekker. Her er det ikke spart på noen ting. Og hun har ingen aning om at folk ikke kler seg så fint som det her på den gløse venn. Men det er jo også et veldig allsidig antrekk. Kanskje hun skal på forspill rett etter den forelesning. Mystisk. Lekker. Hun har mitt nummer. Og her har vi den andre klassing. Oi, oi, oi. Hva har vi her? En joggebukse og en hullete genser. En perfekt for en andre klassing som har gitt opp sitt studie og hvordan han ser ut. Den simplisitet er nøkkelen til ekte eleganse. Oi, oi, oi. Her har vi den tredje klassing. Det ser ut som at hun har vært på en fest. Hun har vært både hallingball, og det ser vi av at hele hennes antrekk mangler, og hele hennes verdighet. Sjekk ut de låra, menage à toi. Vi må videre. Fjerde klasse. Jeg lurte dere, de fjerde klasse er selvfølgelig på den utveksling. Trodde dere virkelig at Jean-Baptiste Bernadotte ikke hadde tenkt på alt? Det har han! Og her har vi den femte klassing, og vi ser en bunad. Legg merke til det snitt. Hun er klar for utmatrikulering når som helst. Og Jean-Baptiste Bernadotte fant ut at dette er en petroleumstudent. Oi, oi, oi! Hva har Jean-Baptiste funnet på? Jo! Under her har vi selvfølgelig en kiwi-skjorte. Hun er klar for første dag på jobb.